Ja, godt an da. Godt an. Godt an. Ja, så flink. Så flink. Så flink. Ja, så flink. Ta han du, der. Oi. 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 Så gøyal leke. Oi, så gøyal. Egentlig ganske gøyal. Gøyal leke. Men, se på denne du. Hvorfor var denne så spesiell? Alt annet er helt uproblematisk, men denne var ekstra morsom. Det var så gøyal. Ja, og så helt ufarlig. Ja, oi. Oi, der Ruben. Åh, helt ufarlig. Helt ufarlig, vet du. Den er jo helt ufarlig, denne Viggo. Nå ble det ivrig her. Nå ble jeg ivrig. Dette var slitsomt. Ja, nei, nå gir jeg opp. Nei, men du hadde ikke sånn lyd i deg normalt, du, vet du. Reagerer han ikke engang lenger? Oi. Oi. Og den var morsom, den leka der. Så morsom leke. Og så billig leke. Og så billig leke. Og nå, ja, så billig leke. Ja, så billig jeg leke. Og så morsom jeg leke. Egentlig veldig morsom. Ja, der var det bevegelse på igjen. Oi, oi, oi.
Ja, nå skal vi la deg få hilse på. Nå skal du få lov til. Ja. Ja. Ja, der. Ja. Prøv å ta den, du. Ta den med deg. Ja, ta den med deg. Ja, denne var morsom. Jeg tar meg den. Ja, så morsom. Så morsom jeg egentlig var. Oi, oi, oi. Det er jo det som er lett å drive. Ja. Ja, neimen. Ja. Så morsom. Ja. Oi. Ja, se på denne, du. Nå hører du nesten bjeffingen utenfor her. Ja, nå ble sporten sport. Nå har vi underholdning her. Og den var morsom. Ja, den var gøyal. Ja. Men var det ikke noe skummel i det hele tatt? Ja, så fint du kan leke. Ja, du kan leke med den. Ja. Uff. Den var gøyal. Den var annerledes enn de andre lekene mine. Ja. Neimen, tok du hele greia nå? Neimen. Neimen, så moro. Ja, så moro. Så moro. Ja, der ble vi venner, men...